heter Geir Arne Berg. Og til daglig så er jeg leder for en bedriftshelsetjeneste, men min store hobby er å være birøkter og i tillegg lage en masse god gelé. Altså vi flyttet til Sokndal, jeg og Greta, i 2009. Og i forbindelse med den så hjelpte jeg Sverre den første høsten med å ta inn. Da hadde han mange kuber, han hadde over 50 kuber stående rundt forbi, og hjelpte han å høste inn den høsten. Hjelpte han å sile og tappe og gjorde alle tingene rundt det. Så han at jeg hadde ganske god interesse av dette her, og spurte om det var interessant for oss å være med. Så sa jeg jo ja til det. Det jeg gjorde allerede første høsten i 10, var det at når jeg begynte å ta inn honning og skulle da kjøre dette gjennom slynge og sil, så jeg jo det at det var den farga som var på den andre plassen jeg tok inn ifra, var annerledes enn den første. Og dermed så stoppet jeg produksjonen, så kjørte jeg den første gården igjennom helt, før jeg begynte på den neste bigården. Og så jeg jo at det her var jo forskjell på smak, på farge og alt. Og dette var jo ganske stor opplevelse for Sverre også, som da hadde holdt på i 70 år med honning, og tappet alltid i bøtt og trodde honning var honning. Så det gjorde det at vi da tok det ut, og begynte å ta det ut i ulike størrelser på glass for eksempel, og da begynte å selge da honning. Det er jo ganske imponerende å holde på i 80 år, og det er klart når han ikke klarte å gå opp i bakka og sånne ting, det ble laget en plass her oppe, han skulle ha 2 kuber, men han deler jo å utvide og fikse hele veien, og har jo altså han er jo veldig enormt hva han bruker tid og det på det. Og sitter og ser. Han kan fortelle omtrent hva bien kommer inn med på de ulike trekkene og sånne ting. Så du lærer jo veldig mye av det som han har kommunisert, kan du si, de her 10 årene som vi har holdt på. Så det er jo veldig spennende med den kunnskapen han sitter med. Og du kan lære av han på en del ting, og ikke minst spørre han når det gjelder vie. For jeg tror det ikke er noen som sitter så mye kunnskap og har holdt på så lenge som han har gjort med dette her. Det å ha hobbyer er jo greit. Og så er det jo, vi har jo behov, man leste jo veldig mye i den tida der om biedød rundt omkring i verden, og har vi ikke bier, så har vi ikke heller noe liv omtrent på jorda. Sånn at det å være med og bidra i forhold til det, og de gjør jo en helt fantastisk jobb, disse biene. De er jo ja, altså de lever jo ikke så lenge, men de jobber jo sånn at en bie for eksempel produserer en halv teskje i sitt liv. Det er det hun produserer, så folk skjønner. Men det er klart at det er mange bier oppi, og de trenger stell, og det for å være og kunne gjøre den jobben. Altså, det er så viktig med den pollineringen, ikke sant, i forhold til alle plantene og det. Så bien er jo utrolig viktig for hele samfunnet, og det å ta vare på det. Så det er veldig spennende å jobbe med.